Da var vi klar igjen. Så det er torsdag kveld, og her i Oslo er det blitt vår. Ja, det har vært 3, 4, 5 varme grader. Jeg har til det bøttet ned, og all den snøen som kom i forrige uke, den er borte. Og det som ikke er borte, det er blitt blankis, så det er jo livsfarlig der da. Sånn, men stort sett så er alt borte. Så, ja, men det er nå det. Jeg er ikke ferdig med februar enda, over i mars på mandag, det er kanskje mye i mars, det kan komme en meter snø, og ja, alt som er, så vi tar det så det kommer, så sånn er det, men jeg må innrømme jeg er mer sånn vår, sommer, høst, natt, vinter, det er ikke min sterke side, så jeg er ikke så glad i det. Så du lov å si hei hvis du er her, hvis ikke du sitter og ser på Europa-kamper eller på TV-en i staden, og tar det her på YouTube på planen morgen eller noe sånt, så kan du det. Så som advisert, så det heter, så skal vi til Frankrike i dag. Vi skal snakke om to oster som kommer litt en sånn annen variant, størrelsesvariant, noe må de jo gjøre da, for å tilpasse seg markedet og liksom gjøre osten mer attraktiv og alle mulige sånne ting. Det var jo for eksempel slik fondue vart sånn, så populær. Det var ikke noe sånn spesiell vanlig sak i gamle dager, før de måtte finne på et eller annet for å få mer fart på salget. Så dermed så fondue blitt en stor sak. Så det vi skal i dag, det vi skal se på og smake på to små oster, eller to små varianter av litt større varianter, som da er den er en Soumaintrain. Den har vi hatt før her i fjor høst, og det er en Reblochon. Så, og nå har ikke jeg hverken vann eller halstabletter, så det her kan jo bli spennende. Hvordan det går med pratinga. Litt sånn tørr i halsen, dessverre. Så sånn er det. Så det burde jeg tenke på. Så ok, men Reblochon kommer jo fra Savoie, fra Haute Savoie. Blir vel laget en eller to plasser i Savoie, altså øvre Savoie. Det er det som ligger nærmest Schweiz, Italia, og som har Mont Blanc. Ja, jo, har det. Og da liksom på når du kjører gjennom den fra Ottawa, så er du inn i Austerdalen i Italien, så kom ut der. Så der er det også ost. Så det er Reblochon. Den her altså, den her er på rundt 200 gram, og det er vel sånn knapt halve størrelsen. Det er jo en liten ost som blir laget oppe i fjellet. Og Reblochon kom jo av det savoiske verbet reblocher, som betyr omstendelig, som betyr å klemme melk ut av djuret for annen gang. Altså litt mer sånn jordnært, så betyr det etter melket, altså at man har ikke melket hele djuret, men melket litt etterpå. Og det er jo historie på, fordi at oppe i fjellet så var det jo landeigere som egde områder, og så legde bøndene land. Og så sendte de opp sånn innkrevere da, sånn, for å få inn leie. Og det var jo klart at det visste jo bøndene at de var på vei da. Så da melket de bare halvparten eller tre kvart, måtte liksom, sånn, såpass at det ikke var opplagt at de fusket. Og så betalte de mindre skatt, og så, eller mindre leie, og så melket de resten. Men da hadde de for lite ost, eller for lite melk, unnskyld, til disse store ostene, fjellostene, som de ystet.
Så det er historier eller anekdoter, alt dette som bak revolusjon. Og så bare har jeg lest de unge som fikk lov til å yste den osten da, for at det var ikke så på en måte viktig for totaliteten og sånn, at de kunne ikke ødelegge noe i forhold til disse store ostene på 40 kilo. Nå er jo Conti, nei ikke Conti, men Mabofor da, i det området, og abundans og sånne ting som de yster der. Så det er historien bak den. Det er jo en, det er jo rødkitt ost av begge to, og Reblochon går jo for å være en mild rødkitt ost. Som oftast er den fermier. Denne her, som da er liten og på en måte litt sånn spesialutviklet for sånn, den kommer fra et meieri. Rett nok et lite meieri, så den er ikke sånn industriell da, for å si det sånn. Så den er fremdeles av rå melk, og den har AOP og alle mulige sånne ting. Så det er som det skal være på den. Sånn, liksom, så. Men det er mild og fin ost i utgangspunktet. Sånn. Og så Soumaintrain kommer jo da fra Burgund. Auxerrois heter ikke det oppi der. Også for så vidt kjent for vin. Den forrige jeg hadde, som var en fermier, og som kom fra landsbyen Soumaintrain, ligger i departementet Jon, eller Jon, eller hva det heter, som ligger 20 minutter, halvtimes biltur, ja, jeg skal ikke si det nå, men ikke så veldig langt nord for Chablis. Men det kjenner jo alle nordmenn. Chablis, så er du der, så går han og tar sin tur litt lenger opp, og få smake på fin Soumaintrain. Og så er det samme med den her da, liksom sånn at Soumaintrain er jo en større ost i utgangspunktet, så det her er en liten sånn 200 grams variant av den. Liksom sånn, for gjort for å tilpasse. Og hvis du har et selskap, så er det jo fint å ha hele osta, så de her kan du jo sånn sett kjøpe en osta, i stedet for å skal kjøpe to halve. Så det er jo fint da, på et lite ostebord, for å si det sånn. Soumaintrain, i utgangspunktet er det jo lillebroren til Epoas, de er begge fra Burgund, og mens Soumaintrain var sånn sett oppfunnet for at bøndene skulle betale tiende til klosteret i Pontigny. Det klosteret eksisterer ikke lenger, men deler av bygget står, og der er i hvert fall litt sånn kirkelige, religiøse, munkeaktige, husker ikke helt, aktiviteter der jeg tror kirka står også. Liksom sånn, den fikk som mange andre har med fart under den franske revolusjonen. Men det var utgangspunktet for Soumaintrain, for at de skulle betale tiende. Som man gjorde i gamle dager, og som vi slipper nå. I hvert fall hvis ikke man er med i et uavhengig eller et frikirkelig samfunn, da må man kanskje betale tiende. Så det er det. Så det som er med Soumaintrain er at for det første, Reblochon har AOP, altså beskyttet opprinnelsesbetegnelse. Soumaintrain er en IGP-ost, altså beskyttet geografisk opprinnelse. Det er svakere beskyttelse enn beskyttet opprinnelsesbetegnelse. Og det har ikke hatt så veldig lenge siden 2016, tror jeg, hvis det ikke er helt feil. Så en ny sånn. Det som er med den osten er at den kan være både av råmelk og pasteurisert, og hvis de skal ha en innvending før jeg har begynt på denne osten her, så er det at den er pasteurisert. For det er den. Jeg vet ikke hvem som har laget den. Den er modnet hos oss og hos Mons. Og da blir det jo litt sånn at det blir Mons eget merkevare. Sånn i Norge så forsvinner liksom litt produsenten. I hvert fall på enkelte, det er enkelte som oppgir og dem som har produsert det, men slett ikke alle. Så sa det. Så, ok, skal vi smake?
Sånn, begynte med Reblochon, tror jeg. Snev av ammoniak her, og det er ikke noe uvanlig. Det er helt vanlig i ost, og ost som får modne, at det er en viss grad av ammoniak. Det er jo grader av ammoniak her som er viktig, så hvis det lukter veldig ille, så er ikke det nok selv. Det er ikke noe farlig, så vidt jeg vet, men det er jo ikke noe behagelig. Så. Ja, veldig fin. Er moden? Det er vel godt over en vike siden jeg handlet den inn. Hadde den med meg hjem igjen. Begge de to her er fra gutta på hjem. Jeg har ikke sett disse små andre plasser, men det betyr ikke at det ikke er andre plasser. Så den har fått modnet litt. Jeg har spist litt av den før, her for å sjekke. Og den er litt mer spennstid nå. Men, som jeg sa, det er jo en mild ost. Så det er jo ingenting i forhold til hva en godt moden rødtitt ost eller en vasket skorpe kan være. Så selv om duftet er ofte verst, smaken er som regel ganske mild, men blir de modne nok, så drar det seg til. Så det er jo, duftet er jo veldig mild, litt sånn melk. Den er ekstremt kremete, ser dere. Sånn, nydelig. Er flott. Åh, så har han på litt sånn kjeks her. Skorpa er ganske hard, og det er jo også en funksjon av at den har leie litt hos meg. At den hardner litt til. Men Nå fikk litt sånn sødme fra brød. Kirsebær, med kirsebær og mandler og litt sånn forskjellig. Og fantastisk. Nå har jeg ikke noe drikke til det her i dag da, men kan godt være burgunder eller en rød borsjolé. Rødt fra Savoie, gjerne, for all del, mondeuse og litt sånn forskjellig, fint, som dere kanskje ikke er så godt kjent med, som en som er skattet av noen viner der oppe herfra. Det er bare å begynne å få utforske. Så det er sånn. Men Soumaintrain er også vanlig å bruke i retten taktig flett, så hvis dere ikke har smakt det, så handler med dere en basare Soumaintrain. Reblochon, vanlig å bruke taktig flett. Så handler med dere en ost og finner en oppskrift, det finner dere på OSTEPERLER. Så tar du det derfra. Det er god flaske. Ok, Soumaintrain. Vi er altså i det nordlige Burgund. Fastere den her, veldig lys. Inni, nesten skorpa og osten er nesten det samme. Her er skorpa veldig mjuk. Ikke samme sånn hardhet, eller seighet, kanskje mer en hardhet som det på Reblochon. Her er det litt mer sånn odør, så det heter. Aroma. Litt sånn fjøs. Litt sånn, ja. Så det er ikke tvil i det, for å si det sånn, selv om den her da er pasteurisert. Det er jo på en måte i stor grad disse bakteriene her ute som bestemmer det. Litt kremete.
Ja. Vi gir ikke bort noen ved å servere det her, altså, selv om den er pasteurisert og er sverget til, til alt av råmelk, men ja. Samme effekter i forhold til disse, jeg skal ikke rekke mer på det her da, men nå gjorde jeg jo det, The Pine Cheese Company på Bath, ved vest i England, altså mot Wales. Så denne frukten som inne i disse toastene gir en sånn fantastisk sødme som funker godt til osten, og heller det enn å bruke syltetøy til, tenker jeg. Det blir litt mer sånn raffinert, litt mer integrert, litt mer stilig, for å si det sånn. Ja, hva skal vi si? To gode oster. Skulle som sagt gjerne sett den av råmelk. Det er ikke sånn halleluja som det var når jeg hadde den fra, som var fra Fern Leclerc, tror jeg det heter. Ja, Fern Leclerc i Soumaintrain, eller rett utenfor landsbyen ligger den gangen. Da var jeg ganske lyrisk. Så, men det her, veldig god ost, og fin, for den er liten, og da kan du ha hele osten hvis du mot formodning har nok på lag, på et lite lag, eller du tenker at du skal ha det på en eller annen gang nå frem i nærmest fremtid i løpet av våren eller et eller annet sånt. Osten lager i hele året, så den er nok tilgjengelig, så det går an å planlegge. Så skal du kanskje ikke ha de store lagene akkurat nå. Og det samme med Reblochon. Hvis dere er nokre og skal ha nok roster, så har de kjøpt begge to. De er litt sånn i hver sin ende av rødkitt, uten at de er så ekstreme. Soumaintrain er mildere enn en Epoisse, og sånn sett så kan jo det passe seg. Og de fungerer med rødvin, selv om den bør være fruktig, synes jeg, og litt sånn på den lette siden, altså, sånn på skjulet vil jeg skjønne et eller annet sånn, eller en rød jura, eller en sånn som ja, en Pinot Noir, som ikke er for heftig, altså en kommune-pinot eller noe sånt, så vil det fungere veldig bra. Så det, ja. Så jeg tror at vi sier at det var det. Dette her kan dere vel kjøpe og servere, eller bare kose dere med selv, på det å helge nå. Straks. Da får dere en fin opplevelse. Det kan jeg love dere. Så, neste vike. Hva skal vi ha da? Da tenkte jeg faktisk at vi skulle ha tre sånn faste, halvfaste oster. Jeg tenkte å ta turen til Lesja og til Avdem. Da står det helt stille. Mor Åse og Bufast. Og det, vet du hva, det står helt stille, det mest kjente av de, da må jeg bare sjekke litt her. Ta litt norske ost og halvfaste fjelldronning, selvsagt. Åh, det går ikke an. En av de første ostene jeg hadde på kartet mitt, sammen med kaliforniske Mountain. Så ja, fjelldronning, mor Åse og Bufast, det regner jeg med jeg sikkert får tak i, så det blir det neste torsdag, heilnorsk altså, så det er sånn, så sånn er det. Greit, da sier vi takk for i dag, og så sjåst vi om ei vike.